Sånn. Flytter jeg på noe nå? Nei. Neida. Ha! Perfekt! Liten sånn draperikant der som vi kunne vært foruten, men... Skal ha sånn live tilbakemelding, sånn at dere kunne sagt sånn... Det syns ikke, eller ja, de gjør noe med det. Jeg tenker vi bare sier... Take 1, ja. Skal bare drikke litt mer, mer. Åh, dette er det beste drikket som finnes. Nest etter Aquarius, selvsagt. Da tenker jeg egentlig at det bare er å slå radioen. Først og fremst. Hvis den gardinen flytter på seg nå, det gjorde den ikke. Det er nydelig. Ok, da gjør vi klart til take 2. Men nå tenker jeg vi er på tur. Men nei da, vi er ikke klare. For jeg ser nå at jeg har glemt å sette på min eksterne mikrofon. Så da bare venter vi til take 4. Ser også at jeg skal zoome inn litt til. Så kommer mikrofonen på. I hvert fall unngå den her gjenklanglyden. Der er vi på en vei, du. Nå tenker jeg at det blir ikke bedre enn det her. Så kjører vi på. Og så er vi klar for klapp 4. Det er ingen spøk å lage YouTube-video. Liten slurk til med mer, så er jeg klar. Lyden er av på telefonen. Det er nydelig, no more kidding, den er alltid av. Bortsett fra hvis jeg venter på en telefon, for da har jeg lyden på. Samme det! Oi, hva er det for noe? Åja, det er den, ja. Jeg trodde jeg hadde øredobret, så er det den face recognition-greia som ikke syns selvfølgelig for dere, ja. Da tenker jeg at vi er ferdige med all fjoss og tull. For det som vi skal snakke om i dag, det er nemlig at Light Elegance sin høstkolleksjon 2023 endelig har kommet til Nail Academy! Woo! Og da må jeg bare samtidig si at den videoen her sånn, den er laget i samarbeid med Nail Academy. Jeg skal uansett ikke sitte her og prate til kamera. Jeg skal teknisk sett prate til kamera. Men jeg skal ikke sitte og kikke inn i kamera. For det som er hele poenget med denne videoen, det er at vi skal ta en nærmere titt på de her fargene. Som vanlig er det 12 nye farger, 6 glitter og 6 farger. Men det er en liten forandring siden forrige kolleksjon. Så la oss bare ta en nærmere titt. Det her er da altså Light Elegance sin høstkolleksjon som heter LE Rocks. En liten dobbeltbetydning der, både fordi Light Elegance rocks, og fordi temaet er rocks. Eller rett og slett, materialet stein. Dere som er kjent med Light Elegance, dere vet jo nå at det kommer ikke lenger color gels. Nail Academy har fortsatt mange color gels på lager, så hvis dere går inn og kikker, så vil dere se hva de har igjen av sortimentet sitt. Men det betyr også at det kommer ikke nye color gels. Det vil da også si at det kommer én kolleksjon. Buttercreamen har da erstattet color gels, så det som nå kommer, det er 6 buttercreams og 6 glitter gels. Så det kommer altså ikke lenger buttercream-kolleksjoner i tillegg til den vanlige kolleksjonen. La oss først snakke om de her buttercreamsene. Buttercreamen kommer som vanlig i denne lille esken, og det er som vanlig 6 farger. Så det vil være likt at det er 6 nye farger og 6 nye glitter, det er bare at det er blitt buttercreams i stedet for color gels. Da kan vi åpne esken. Inni her sånn, så finner vi da fargene. Vi finner også en QR-kode med instruksjoner for hvordan du skal bruke buttercreamene. Skanner du denne QR-koden, så kommer du rett inn på YouTube, på Light Elegance sin offisielle kanal, hvor de snakker om buttercream. Da kan vi ta en nærmere titt på de her fargene. På krokene til Light Elegance så finner du informasjon om at det er en buttercream, merket er Light Elegance. Og så finner vi navnet til buttercreamen. Og under her sånn, så står det hva slags type buttercream det er. Så det her er en rosa farge med skimmer i. Neste farge, det er en grønn farge. Og som vi ser på etiketten oppe her, så er det en krema farge, fordi det står cream. Så har vi en til krema farge, enda en krema farge, en krema farge til, og så har vi siste mann som har skimmer i seg. Og det her er de 6 nye fargene i kolleksjonen. Så la oss ta en nærmere titt på de. Første fargen vi skal kikke på, den heter Taken for Granted. Og dere som jobber med Light Elegance vet jo at de har ganske morsomme navn på de forskjellige fargene. Og det er også noe som gjør at det er lettere å huske hvilke kolleksjoner som hvilke farger kom til. Det er hvertfall sånn som jeg lettere husker det. Og det her er en lysebrun, krema farge. Den er superdelikat og veldig fin til de her kundene som vil ha det her helt nude, neppe utseende. Superfin til forskjellige hudfarger. Denne tipper jeg kommer til å bli superpopulær nå fram mot jul. Kommer sikkert også til å bli populær igjen. Etter julen, når folk er klare for å ta det litt ned igjen. Sånn ser fargen ut i krukka.
Og sånn her ser den ut på tipp. Neste farge vi skal se på, den heter Can You Dig It? Og det en krema farge. Vi går inn med spateren og rører litt, for det vet jeg at dere alle sammen synes så fint å se på. Og det det jo. Det en veldig fin måte å få vist fargen skikkelig. Et lite tips også, hvis dere jobber med buttercream, det at hvis dere går inn og rører buttercreamen før dere bruker den, så blir den enda mer flytende og enda enklere å jobbe med. Sånn her ser fargen ut i kroka, og sånn her ser den ut på tipp. Neste farge ut, det Perfect Cut, som også en krema farge. Den fargen her, tenker jeg, blir ganske populær nå mot jul. Sikkert noen som kommer til å velge den her sånn i jula også. Den ganske rød, men den har den her rustrød, litt brune undertonen, så det ikke en helt klar rød farge, sånn som mange av de andre julerøde fargene. Se jo her hvor flytende bøtteklimmen blir. Jeg bare rører litt inn. Superfin farge der altså. Og sånn her ser fargen ut i krukka og på tipp. Neste farge ut Stone Cold, og den fargen her har skimmer i seg. Jeg har jo allerede swatchet de her tippene, og som dere ser her sånn, så har penselen min tatt et lite jaffs av krukka. Da jeg fikk den her krukka, og da jeg åpnet den, så var altså den overflaten så glatt som jeg aldri har sett en buttercream noen gang. Det var helt vilt. For de som interesserer seg for sånt. Her ser vi også et eksempel på hvor stiv buttercreamen oppe i krukka, og så fort vi begynner å røre litt på, så får vi den her konsistensen vi ute etter. De fargene her superpigmenterte, som gjør at vi kan legge to syltynne strøk, eller bare ett strøk hvis vi skal ha glitter opp for eksempel, sånn at vi ikke ødelegger det vi allerede har bygd opp når vi har bygd forsterkningen eller forlengingen vår. Tipper denne fargen kommer til å være superpopulær både på sensommeren, og på høsten og på vinteren, og kanskje også litt etter julene folk litt lei av det her bare røde neglene. Og sånn her ser fargen ut i krukka, og fargen på tipp. Neste farge ut Rock My World, og det her en krema farge. Den fargen her ganske mye lysere grønn enn de her type samme grønnfargene som finnes. Tenk på de her G.I. Jane eller Jane in the Jungle mye, mye mørkere enn den her. Dette en mye lysere farge, så en farge som jeg tenker kommer til å bli populær mot våren igjen. At den kommer litt for sent nå på høsten, at mange ferdig med de her litt mørkere tonene. Tipper at mine kunder kommer til å like denne fargen her til våren, eller til sensommeren igjen neste år. Kanskje litt sent ute akkurat i år. Nå har vi også ventet på de fargene her veldig lenge. De fargene her ble slipt som høstkolleksjon, og i den perfekte verden så hadde vi jo hatt de fargene her sånn i slutten av august. Da tror jeg den fargen her hadde vært superpopulær. Og sånn her ser fargen ut i kroka og på tipp. Siste farge ut I Love You, som også en skimmerfarge. Her har vi siste farge ut før vi skal over på alle glitterne. Og let's be honest, det jo de fleste av oss her for. Men se på den fargen her av dere. La oss bare snakke litt om høstrosa. For jeg er ikke alene om å like den fargen her. Åh, den jo så fin! Wow! Akkurat litt sent ute, tenker at jeg gjerne hatt denne fargen her i de månedene som har gått. Men det ikke veldig lenge til de fleste av oss begynner med litt julenegler. Jeg tror den kommer til å få litt oppmerksomhet, akkurat det samme som jeg tror Rock My World kommer til å få. Nettopp fordi at vi litt for der med jul akkurat nå. Men den superfin. Det det ikke noe tvil om. Kanskje en rosa farge som blir populær igjen til våren. Her har dere fargen i kroka og fargen på tipp. Ok, mine damer, hen og herrer, da har vi kommet over til glitterne. Og la oss bare ta en kikk på de her av dere. Her har vi fargene. Som flere av dere nå sikkert legger merke til, så det helt nye forpakninger på de her glitterne. Det altså helt nytt. Fargene kommer nå i 10 ml krukker, og de har fått det her hvite, lekre designet. Først så synes jeg det var skikkelig rart med den her overgangen.
Men nå som jeg får kikket litt på de, synes jeg egentlig at de er superfine. Det her er da altså glitterne, og la oss bare begynne borti hjørnet her for eksempel. Så har vi det første glitteret, som heter Diamond in the Rough. Det her er et rosegul glitter, som jeg er helt sikker på at mange av kundene mine kommer til å elske. Vi har jo flere typer rosegul glitter, men det er bare et eller annet veldig spesielt med det glitteret her sånn. Og la oss bare ta en titt. For det er et eller annet veldig spesielt med glitteret her. Jeg kan ikke forklare det. Men det er altså så utrolig fint. Det er mer rosegull og litt mer rødt enn Tears from Down Under, for eksempel. Mange av dere liker jo den. Mange av mine kunder i hvert fall har den som stor favoritt. Det er litt lignende Kiss Me in Kenya, bare med større korn. Men det er likevel enda litt rødere, så det er enda mer rosegull. Helt utrolig fint glitter, som jeg tror kan bli superpopulært nå mot jul og nyttårsaften. Til de her typiske festneglene. Fargen i kroka og fargen på tipp. Neste glitter ut, det er Clean Slate. Og da jeg så at det glitteret kom, så tenkte jeg, enda et sølvgrått glitter. Har vi ikke nok av de nå, liksom? Men i det jeg åpnet kroka, så innså jeg at svaret på det spørsmålet er jo nei. For det glitteret her, det er altså så utrolig fint. Det glitterer så mye. Og jeg har mange sølvglitter, men ikke ett som er akkurat som det her. Dette er mye djupere sølv. Jeg har en del kunder som liker den her mørke koksgrå, og jeg tipper at de kommer til å elske det her glitteret. Se på det glitteret her. Det er altså så utrolig fint at man får lyst til å ha alt sammen på neglene samtidig. Her er glitteret i kroka og på tipp. Neste glitter ut er Pints and Quartz. Og bare se på det her glitteret dere. Dette også kommer til å bli en stor favoritt hos meg. Jeg er fullstendig overbevist om. Mange av de her fargene er jo kjempefine sammen med hverandre. Jeg kan ta en liten kikk på det etterpå. Når vi er ferdige med å se på alle fargene, så helt til slutt så kan vi kikke på noen komboer. Se på det her glitteret her. Det er litt mørkere versjon, litt mer champagneversjon av A Couple of Coconuts, for dere som husker det glitteret. Mange av mine kunder har i hvert fall brukt det glitteret i min salong. Åh, det er jo så fint! Man får jo bare lyst til å pynte seg og gå på fest. Si bare wow. Helt utrolig fint. Og her ser dere glitteret i kroka og på tipp. Neste glitter ut er Amethyst Kiss. Dette glitteret er sånn at man tenker, men har vi ikke det fra før da? Men så åpner man opp og ser at nei, man har jo ikke det. Og det er det som alltid er like gøy når det teases en ny kolleksjon. Så har man sett for seg en ting, og så får man fargen hjem. Og så kan man egentlig bare glemme litt det man har sett. Fordi det bare er noe annet å sitte og se på det, sitte og holde i det, røre i de her krukkene, se det på tipp. Og til slutt, få det på neglene. Det er altså noe helt eget. Det har litt samme basefarge som Witch's Brew. For dere som har den, det er jo en special edition farge som kom tilbake igjen til Halloween i fjor. Men her føler jeg faller litt i samme kategorien. Føler jeg litt sånn blanding av Poppy Seed og Ivy Garishus. Veldig, veldig kul kombo der altså. Poppy Seed er jo mer blått. Og Avgaricious er jo mer lilla-rosa. Men vi ser jo de her glitterkornene som er i denne sånn, som minner meg litt om de to glitterne, sammen da med Witch's Brew. Og her har det da fargene i kroka og på tipp. Så har vi neste glitter ut. Nest siste glitter heter Mother of Pearl. Og det her er det glitteret som jeg har på neglene mine nå. Jeg har Ideal Pink One Step under, og så har jeg lagt et tynt, tynt lag med det glitteret her som på toppen. Det ble også superfint. Det er veldig gøy når man har jobbet med et merke i så mange år, så ligger det veldig fint til og med det her å åpne opp et lokk. Og alt føles annerledes ut med det her nye designet. Litt morsomt er det også, og det er jo også viktig. Selv om vi har våre vaner og våre ønsker, så er det faktisk noe med det her å fornye seg. Sånn er det bare. Og de aller fleste av oss synes jo det er gøy når det er noe nytt på gang.
Det glittret her, først jeg tenkte på da jeg åpnet krukka, og spesielt da jeg fikk det på neglene mine. Det er på en måte en finkornet versjon av Sparkles & Sequins. For dere som vet hvilken glitter det er, superfin glitter. Da jeg fikk det på neglene, så minte det meg litt om en lysere og litt hvitere versjon av Be In Your Bonnet. Be In Your Bonnet er jo ganske rosa, men det er veldig like korn. Fargen på glitteret er nesten blått. Og så har man alle de her forskjellige sorteringene i oransje og nesten sånn gult-grønt når man flytter på det. Glitteret her også tror jeg kommer til å bli superpopulært nå gjennom hele vinteren og mot våren. Passer jo til så utrolig mange farger. Her ser dere et eksempel på hvordan fargen kan forandre seg litt. Her har dere fargen i krukke og fargen på tipp. Og på tippen så kommer det her blåe mye mer fram. På tippene så har jeg ikke lagt noen ting som bakgrunn, så der ligger det altså rett på plasten. Så det er sånn det vil se ut hvis du legger det rett på neglen, uten å ha noe farge under. Her kan man bruke hvit som base for eksempel, man kan bruke blå som base. Jeg tror det er veldig mange muligheter med det glitteret her sånn. Det siste glitteret i kolleksjonen, det heter Your Gem. Dette glitteret her, det er altså så fint. Det har jeg sagt til mange av de andre glitterne, men jeg mener det. Fargen her er så fin. De har de her små korna, ikke de aller fineste korna, men de her som har ett steg opp fra de aller fineste. Kjempefin glitter, som ikke minst passer helt perfekt på I Love You. Har jo I Love You skimmer i seg fra før. Hvis man vil poppe fargen enda mer, så kan man pensle på et tynt lag med Your Gem på toppen. Og helt sist ut er altså i krukke og på tipp, You're a Gem. Her har vi de 6 nye fargene. Og her har vi de 6 nye glitterne. Så la oss kikke på noen komboer. Den aller første, helt åpenbare komboen, synes jeg, det er Take It For Granted kombinert med Pines & Quartz. Her har vi en kombo som er delikat, klar for fest, men allikevel ganske dempet. Dette er jo da komboen for dere som liker glitter, men som ikke vil ha det over the top. Neste åpenbare kombo i mine øyer, det er Can You Dig It sammen med Diamond in the Rough. Jeg tror denne kommer til å være helt perfekt som basefarge, hvis man ønsker å ha hele neglen dekt med Diamond in the Rough. Ved å legge en basefarge under, så unngår du at du får denne uklare kanten når du legger glitter. Neste kombo som jeg tipper at noen av mine kunder kommer til å ha til jul, det er Perfect Cut, og her er den kombinert sammen med Diamond in the Rough. Jeg er også ganske sikker på at flere av mine kunder kommer til å gå for den komboen her. Det er da altså samme farge, Perfect Cut, men kombinert med Pines & Quartz. Neste kombo ut, det er Rock My World sammen med Clean Slate. Jeg tror også at mine kunder kan finne på å gå for Rock My World sammen med Pines & Quartz. Så har vi Stone Cold, som jeg tror blir ganske kul hvis man pensler på et tynt lag med Mother of Pearl. Amethyst Kiss, det er et glitter som jeg føler personlig at passer bedre med andre bakgrunnsfarger enn de som er i denne kolleksjonen. Så jeg ville gått for å legge den alene. Eller så har jeg lagt den på en kunde i dag, og da la jeg den sammen med den fargen her sånn under. Den synes vi passet veldig, veldig fint til. Den fargen her sånn, den er fra fjorårets vinterkolleksjon som heter A Party to Remember. Og fargen, den heter Let's Limo. Og sist, men ikke minst, så har vi også en ganske åpenbar kombo, synes jeg. Og det her er I Love You sammen med You're a Gem. Jeg er også ganske sikker på at flere av mine kunder kommer til å gå for denne kombinasjonen. Dette er I Love You med Pines & Quartz. Og hvis man vil gå for en enda sprekere kombo, så kan man gå for I Love You med Mother of Pearl over. Det er jo en liten sånn her rosa tone som slår litt i det glitteret når du flytter på det. Jeg tror det blir kjempekult oppå den. Thank you.
koselig å faktisk være tilbake igjen med en sånn her studievlogg. Det er utrolig lenge siden sist. Og ikke bare studiovlogg, men faktisk vlogg hvor jeg snakker om den nye fargen. Så det her var morsomt å gjøre igjen. Håper at dere likte videoen, og så håper jeg selvfølgelig at dere likte de her fargene. Og hvis dere har lyst til å kjøpe denne kolleksjonen, eller noen andre kolleksjoner, eller andre farger, så kan dere gå inn på neileakademi.no, hvor dere med profillogging får tilgang til alle priser og det fulle sortimentet. Alt dere trenger, det legger jeg i infoboksen under videoen. Tusen takk for at du så på. Vi ses i neste video. Ha det!